Det var veldig deilig. Så skuddet gikk, og ballen var alltid på vei mot mål. Så jeg føler at det mitt mål, men vi får se. Men det var en veldig god følelse å gjøre det foran våre fans. Og når vi vinner også, så er det en sinnssykt deilig følelse. Jeg synes det var en litt sånn treg start, men nå kommer vi i hvert fall ikke under, så vi greide å holde nullen, og når man holder nullen så er det alltid mulig å vinne matchen, og det gjør vi. Jeg burde kanskje vinne 2-0, burde kanskje skåret den siste der også, men så tar vi med oss det at vi vinner i cupen, og så vinner vi her, og så nå vinner vi matchene på Intility, og sånn skal det være resten av tiden. Nei, det er godt, spesielt det å få med seg resultatene da. Vi har levert bedre kamper innledningsvis i sesongen, men når resultatene uteblir i de kampene, så sitter man igjen med en bedre følelse etter 1-0 mot Bryne. Nei, det er fortsatt mye å ta tak i. Jeg synes jo vi er langt fra der vi skal være spillemessig, men litt sånn som jeg sier at etter Mjøndalen-kampen der, så har vi hatt fokus på å være litt mer solide. Og det har startet der, og nå har vi holdt nullen i to kamper på rad, som vi må ta med oss. Vi sa etter Mjøndalen og sånn, så vi føler jo selv at hvis vi holder nullen, så kommer vi til å vinne veldig mange kamper. Og det er litt der det starter. Så jeg synes vi har skrudd til der vi skulle skru til i etterkant av den kampen, og så får vi begynne å prøve å se på spillet vårt og utvikle det i større grad, da, sånn at vi kan dominere, kanskje egentlig som man så mot Sogndal tidligere i sesongen. Men jeg synes vi har tatt det viktigste først, og da har vi tatt to seire nå på rad, så mye å bygge videre på. Vet du hva, jeg er så sliten akkurat nå, så det var litt sånn, jeg tror aldri jeg har spurt om å bytte før omtrent. Men i dag så bare måtte jeg stikke fingeren i jorda og si at vet du, jeg tror Vegard gjør en bedre jobb hvis han kommer inn nå. Fordi nå var alt greit med kroppen, men etter 90 og 120 for tre dager siden, så merkte jeg at tanken var litt tom, rett og slett. Så, ja, jeg hadde mer krefter egentlig etter Tromsø-kampen enn jeg har akkurat nå. Så, nei, men det er jo selvfølgelig lettelse da. Men igjen, vi får legge beina høyt, fordi det er ikke lenge igjen til neste.